Så hvis du nå får et senere bilde av Per Lagerkvist, den er malt på en helt annen måte. Vil du si at plassering av figuren og den nye malermåten uttrykker noe annet enn den første bildet? Ja, jeg vil si at det uttrykker noe vesentlig annet, for dette er jo malt i en ekspresjonistisk og heftig stil. Og vi skal huske på at dette er nesten 30 år senere at dette maleriet her er malt. Denne dikterhøvdingen, han er jo her da en aldrende mann, han uttrykker jo en form for sikkerhet og trygghet. På dette tidspunktet hadde man jo gjennomlevet en annen verdenskrig, og det jeg vil si at dette bildet uttrykker, det er noe som den engelske forfatteren Lytton Strachey, han snakker om the wisdom of experience, altså den visdom som erfaringen gir. Og vi ser at det er en veldig karakteristisk profil her, som er understreket med det lyset, det gjenskinnende lyset. Og han er fremstilt her foran en dramatisk scene, som nesten kan se ut som det er en teateroppsetning, at han har oversikt over og bevitner denne fremførelsen. Det virker også som P. Lagerkvist her sånn er forsonet og trygg, og at det lyset vi ser som lyser opp pannen og profilen hans, altså denne typen, denne karakteren som Henrik Sørensen var ute etter, at den uttrykker da en person som har evnet å se ondskapen i hvitøyet, men som allikevel da har sett at det finnes også en annen vei. Og jeg tror det som var grunnen til at P. Lagerkvist og Henrik Sørensen i så mange år hadde et så nært vennskap, det var at de var opptatt av disse virkelig store menneskelige problemene som er knyttet til ondskap, vold, krig, og på den andre siden det som lå i skjønnhet, i diktning, i religion og frelse, og så videre. Så jeg vil si at her sånn, så er den unge mannen som var i det forrige bildet, som virker som han er angstridd og innkapslet og nærmest låst i sin egen refleksjon, at han her har greid rett og slett å få denne erfaringens visdom, som jo da høy alder og innsikt kan gi.